Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Payday 2. Vi fortsetter på heista her. I forrige video spilte vi Henry's Rock, og nå skal vi spille Shacklethorn's Auction. Okay, gang. We've received a communique from the Elephant. He claims to want to help us. Seems that in the early 1900s, a Kataru member stole what he calls a family heirloom. This person then bought his way onto the famous Shacklethorn expedition bound for Antarctica. His presence, according to the Elephant, doomed the voyage from the start. The familiarity of this is not a coincidence, despite the Elephant's caginess. The ship and crew were lost until recently when the wreckage was found crushed in the ice, far from the original planned route. A couple of miles from the wreckage, they also found a mummified corpse, who looks to have died rather horrifically, and a sled along with a collection of artifacts. The items recovered are going to be auctioned in secret to a select group of decadent society types. And the Elephant says that one of those items will help us with the device in the kitchen. I have a strange feeling about this one. It hits rather close to home. All right. The Elephant has sent us a tip about an old mansion in Salem, where an auction is being held that contains an artifact we need for the device in the kitchen. Get past security, enter the mansion, find the code and access the vault, secure an artifact and escape. Sounds like a plan. Vi ser om jeg skal bruke litt andre våpen nå da. Jeg tenker jeg skal i hvert fall ikke bruke en... Kanskje jeg skal bruke en LMG? Jeg tror ikke jeg har brukt hverken... Jeg kan prøve RPK-en. Og så kan vi ta en annen pistol, kanskje. Eller har jeg brukt SMG? Jeg snakket om å bruke SMG, og så har jeg ikke brukt det enda. Vi kan ta den. Ja. Looks good. Mansion, ja. More loot means more rewards, but could also mean higher risk. Okay, so we're going to Salem and steal the artifact from the fancy rich Dwanky party right before the auction starts, yeah? You're going in after dusk and it's foggy and raining. So maybe try to do the whole thing quietly if you can. It's an old mansion, but the security systems are pretty solid with many upgrades. Under the circumstances, the less attention we draw from the kettles, the better. But if you've got to go loud, then get it done chop-chop. You were getting it loud, and we're doing it chop-chop. Glass cutter. Sure. Extra glass cutter, tror jeg kjøpte der. Doctor bag, ammo. Ladder. Ja, kjøpte oss en ladder også. Jeg trenger noe mer egentlig, så... Vi kjører på. Nice. Just like in one of those odd black and white movies, yeah? More like we're heisting an H.P. Lovecraft novel. Quickly now, friends. In and out like mousy ghosts, yeah? Rats in the walls. Rats in the walls. I don't know. You need to find a way around the metal detectors at the entrance. Det var litt av et mansion, må jeg si. Det er definitivt thumbnailen. På thumbnailen her, vet du. Very nice. Into the auction house. Helt sikkert noen vakt der. Ja, nå ser vi. Det står der allerede. Der er den stigen vi kjøpte. Find the nearby power box and disable it. Let's do this. Should kill those metal detectors. Whoop. Hop. Hop, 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 hop. If you patch me into the security boxes for the storage room, I can unlock the doors to it. Should be two access points around there somewhere. What? Holy shit. Ja, jeg kan jo prøve å se om vi finner det da, men da... Sikkert ned i første etasje da. Watch out for spiders, yeah? Spiders? Åh, damn! Nei, der kunne vi ikke gå. Må vi sikkert gå inn da. Boxed has joined the game, som har på seg... Vi har på vårs. Kan ikke si navnet vår der, men jeg vet ikke hva... Hva det er.
Det er bare level 26. Det var kamera der også. Shit. Åh! Oh. Oh shit. Åh, oh, det var flaks. Jesus, det var flaks. Jeg vet ikke hvorfor jeg picklocker den her. Ah, fuck! Ja. Det ble ikke loud. Vi kjører på. Ja. Det går bra. Det går bra. Altid, det er nesten alltid planen det å få... do it loud. Alright. Og carrying artifact, ja. Men vi må finne again access to the storage room. What the fuck is this storage room that you're talking about? Bare... litt mer artifacts her som vi kan ta. Etter hvert. Jeg vet ikke om de har vært så mye, men det finner vi ut av. Ok, jeg skal hoppe ned. Den payday-musikken din, vet du. Har jeg endret på sikte på den her, what the fuck? Blått sikte på den. Det er ikke alt jeg har gått igjennom her, ser jeg. Så den LMG-en her har jeg i hvert fall aldri brukt før. Det var 120 sekunder på den. En der som vi må beskytte, og så var det en her. Vi skal godt sette på begge to samtidig. Stay away from it! Assholes! SMG-en, nei, LMG-en i hvert fall. SMG-en var ikke så gæren, heller. Taser's taken care of! Ok, et par sekunder igjen på den. Er det en artefakt, eller? Nei. Chains, kom her. Whoa! Look out the taser.
Going all right. Drill der oppe. The fuck? Okay. En som jeg kan oppgradere, tror jeg. Max høyt levelet. I'm gonna upgrade this bad boy. Da går vi fra... Skal vi se... 95 sekunder til... Ja, ja. Tok vekk 20-30 sekunder på den, ja. Not bad. What's up, fellas? Hører deg, men hvor er du? Det er en gang en liten forsvinner når jeg pepper her med, med LMG. Du klarer ikke å holde en følge, virker det sånn. Can I keep up with all the spray and pray? Fiksa seg selv, det. Alright. Set up the vest. Litt i et eller annet sekunder. Perfekt her også. Den gikk jeg rett inn i. Det var deilig den RPK'en her altså. Det må jeg si. Den ligger et skjold opp her også da. The fuck out of here, fellas. We're doing stuff. Dammit. Excuse me. Oh, det er klant. Stabby. Digger den kjappe stabbingen av den kniven, eller hva faen det er for noe. Jesus, så de kommer ned fra taket her. Stop! Take a break. Oh my god! Vi gjør jo ikke noe annet enn å peppere de her på bak huset her. Faen, jeg endelig blir kvittig som popper de der igjen. Fuck sake. Ok, ja. Han som blir paralysert, holdt jeg på å si. Tasa. Ja, når jeg kommer ned hit, da kommer dere ned hit, ja. Sånn det fungerer. Ja, hva var koden da? Stod det på PC-en her oppe nå, eller? Back was the code. 9764. 9764. Vet du koden, du, eller? Åja, han løpte sikkert opp og... Så det akkurat når jeg var der. Yeah, wait for the time lag. Seconds.
skjedde det mye greier nå. Kiritos Vort joiner. Ja, nå åpner det snart her også. Get into the vault. Right now. Kiritos rekker akkurat å være med på det. Closet. Ok. Kiritos er level 49 i hvert fall. Er det noe han fant nå her? Kan ikke bare skyte opp den der? Nei. Kunne vi ikke. Ja, her var det jo. Der var det jo mye. Det går an å skyte opp meg, gjør det ikke det? Her står en sag. Fuck sake. Jeg har ikke med meg saga mi akkurat nå. Ja, det gjør vi. Nei, og så ble jeg tasa da. Alle stikker for å hjelpe Anna, det... Cover me, man! Ow, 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 ow. There you go. That's gonna oh, shit. Oh! Oh, hi. Hei og ha det! Can't get this shit open! Au! Åååååå, det er ingen som dekker meg! Tasa. Chains blir tasa. Alright. Som sagt, vi burde få med oss en del artefacts her. Oh shit, vi tar inn artefacten. No! No! Rabbit! Spørsmål bare, hvor er det den kommer til å spåne den helikopteret? That is the question. Me, sir. Yes, we are ready. Det er natt den ene
baggen der nede også, men... I hvert fall av den her. Let's get as much as we can. Det er jo overalt her, så vi får ikke å reise enda i hvert fall. Det er jo så jævla mange de spawner her da. Der. Fått det som er her. Vi har tømt det rommet her. Det er bra. Vi kan ikke ta det som er her. Vi har tømt. Ikke en artefakt. De tok vi igjen på starten. Her er den også. Det er ikke vi. Still, lad more still. Jeg prøver å kaste litt her, så kanskje folk ser. Skatten er chains, ja. Ble downa en gang for mye. He got downed way too much. Det var jo bare level 26 da. Så det er ikke noe rart. Ja da, vi skal ha... Jeg skal... Det kostet mye det ice der, så jeg vil ha... Pengene mine. I want my money, dammit. Ja, stemmer, det kan vi gjøre. Det var ikke egentlig det jeg prøvde på, men... En russer som joined det, tror jeg. Rekker akkurat å være med på... Jesus Christ, her var det mye nå. Rekker akkurat å bli med på payday.
second dritt. Prøv å få en civilian der, kanskje. Nei, jeg skal ikke. Prøv hvis vi ikke får en som vi kan trade, da. Prøv å få en som vi kan trade for vokst. Slutt å spawn her, da! Oh my god. Det var det mer i det rommet her. Det ser ikke ut det. Jeg tror vi har fått tak i alt. Neida, det har vi ikke. Nå er det også. Da tenker jeg vi begynner å få tak i alt. Jesus. Jeg tror vi... Bra på tide å gå. Alright, good stuff. To achievements også. Masse forskjellige. Vi fant 26 forskjellige bagger, ja. 592.000 payday. Det er godt for de der... De var ganske latt level alle sammen, de som var her. Level 34, 50 og 23. Ja. Åh, ny maske. Russian hat, ja. Nice. Og Box stakk sikkert og skaffet seg noe mat eller et eller annet, for det var relativt tidlig. Vi fikk veldig mye... veldig mange av de artefaksene, da, så det gjorde at vi fikk ganske greit betalt her, tror jeg. Reinforced barrel! Takk for hjelpa, folkens. Setter veldig pris på all hjelp dere kom med. Alright, det var det jeg heiste. Veldig moro. Definitivt et heist som jeg kan spille med venner. Det er helt sikkert. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder til å se mer Payday 2, så er det bare å legge inn likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, folkens, så vi klarer å få litt flere folk på denne kanalen her. Det har vært veldig nice. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra.